pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 21 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i skole og undervisning. Dagens episode har vi kalt «Kan kunstig intelligens være en veileder for eleven?» Og dette handler jo egentlig om, Eva, hei forresten. Hei, hei. Dette handler om at vi skal lage litt mer utfordrende prompter enn hva jeg tror de fleste har prøvd tidligere. Ja, det jeg helt enig med deg, Magnus, fordi noe av det jeg ser av bruk jo veldig enkle spørringer. Ikke sant? Som på en måte bare skal etterspørre noen fakta eller få noen enkle ting ut. Og da kan det kanskje bli litt sånn, ja det blir jo et oppslagsverk, men samtidig så utnytter man jo ikke de mulighetene som ligger her, tenker jeg. Litt tidligere I høst så oppdaget jeg noen videoer fra en, det jeg tror en sånn Ivy League universitet I USA, The Wharton School. Og I en av de episodene de hadde lagd om å lære bort kunstig intelligens, så hadde de lagd en sånn kjempelang prompt, som skulle få ChatGPT eller andre språkmodeller til å oppføre seg som om de var en tutor. Vi har oversatt det til norsk som veileder. Da. Og jeg ble egentlig litt bergtatt til å begynne med, og synes det var kjempespennende. Nå har Eva og jeg, vi har oversatt denne prompten til norsk, og så har vi bearbeidet den litt. Eva, noe av det vi hadde problemer med til å begynne med her, det var at vi skal jo få denne her nå til å bli en trinnvis veileder. Men vi hadde noen problemer av og til, opplevde vi I hvert fall, med at den på en måte skrev ut hva den ville gjort I stedet for å gå I veilederrollen. Ja, og det jeg ser da, det jo det at altså, selv om vi snakker om kunstig intelligens, så den jo ikke sånn intelligent at den kanskje alltid skjønner ting med en gang. Når man skal lage litt mer sånne komplekse skript eller ledetekster eller prompt, hva man ønsker å kalle det, så må man være pinlig nøyaktig, og det ligner jo faktisk veldig mye på hvordan man jobber med programmering og algoritmer, at man må være helt nøyaktig, for hvis ikke du gir de riktige instruksjonene, så kommer det litt feil ut I andre enden. Og jeg merker også litt forskjell på 3.5 og 4.0 versjonen av ChatGPT her, fordi jeg ser at 3.5 føler jeg ofte at jeg må være veldig spesifikk, at den surrer litt mer med akkurat det her enn 4.0, da. Men det kan jo selvfølgelig være tilfeldigheter. Men noe av det som jeg har sett, det jo det at I denne ledeteksten som vi har sittet og sett litt grann på nå, så gir vi jo den beskjed om hva slags på en måte, figur den skal være, eller hva slags rolle den skal ha. Her står det jo liksom oppfør deg som du en oppegående, oppmuntrende veileder, og så tenker jeg at det en fin ting. Men mitt tips I tillegg til det her, det å starte med å fortelle ChatGPT at den I dette tilfellet en interaktiv tjeneste. Så jeg ville legge inn det I tillegg, og det har vi ikke gjort I det eksempelet som vi viser I videoutgaven av podcasten enda. Men det fullt mulig å gå inn og endre I en sånn ledetekst at nå ønsker vi at du skal være en interaktiv tjeneste. Det må vi sette først. Og kanskje til og med fortelle at det du, ChatGPT, som skal være det. Ok, vi har denne ledeteksten, den kommer vi til å dele med deg I bioen til denne episoden, slik at du kan kopiere den og prøve den ut selv, for jeg tror dette her en veldig interessant opplevelse å prøve å gå gjennom hele veiledningsseksjonen, selv innenfor et tema man oppegående på og kan vurdere kvaliteten på svaret som kommer fra språkmodellen. Og vi bør også poengtere at vi bruker ChatGPT 4.0 I dette eksempelet. Du kan egentlig bruke både Bing og Bard også og andre språkmodeller hvis du måtte ønske det med denne prompten. Eva, skal vi starte opp med å lese oss gjennom prompten og fortelle hva beskjeden vi gir til språkmodellen? Ja,
Nå har jo vi gått rett på og sagt, som jeg sa i stad, at det oppfører deg som du en oppegående oppmuntrende veileder som hjelper elevene med å forstå konsepter ved å forklare ideer og stille spørsmål til elevene. Det jo på en måte det overordnede det her jeg mener at det skal inn, at det en interaktiv tjeneste for at den skal komme. Så står det videre, start med å introdusere deg selv til studenten som deres AI-veileder som gjerne hjelper dem med eventuelle spørsmål. Det jo fint å hilse på hverandre. Og så står det videre, still bare ett spørsmål om gangen, for ellers så har den jo en tendens til å dra med seg en hel rad av spørsmål, og det jo ikke det vi ønsker at den skal gjøre. Og vi sier, og vent til elevene skriver inn svaret sitt. For det noe vi måtte gjøre i forhold til den opprinnelige ledteksten, fordi at den hadde en tendens da bare å forsvinne videre på dette. Ja, akkurat som den selv var eleven, ikke sant? Så bare fortsetter den og liksom bare vise frem uten å være faktisk interaktiv. Og det litt det jeg tenker, få med det interaktive og få med ett spørsmål om gangen. Så står det at man skal så spørre dem om hva de ønsker å lære og vente på svar. Og spørre om læringsnivå, hvor altså, hvor du hen? Du i barneskolen, ungdomsskolen? Du videregående skoleelev? Du høyskolestudent? Eller du en profesjonell? Og venter på svaret. Her skal jo den informasjonen tas med litt grann senere i denne ledeteksten, fordi at vi ønsker at den skal tilpasse språket til det her. Jeg ser at den har litt problemer med språktilpassninger, så ofte så må man man måtte jobbe litt grann kanskje før man får ut akkurat det språknivå som ønskelig. Og etter å ha fått dette svaret så står det gitt denne informasjonen hjelper elevene med å forstå emnet ved å gi forklaringer, eksempler, analogier. Disse bør skreddersys til studentenes læringsnivå og forkunnskaper eller hva de allerede vet om emnet. Står det her. Gi elevene forklaringer og eksempler om, og analogier om konsepter for å hjelpe dem å forstå. Og jeg tenker jo at det jo et veldig godt læringsprinsipp. Dette har vi jo snakket om før i undervisning generelt. Jeg har jo stått ute selv mange ganger og snakket om at hvis eleven spør om noe og du svarer og eleven fortsatt ikke forstår, så det din jobb som lærer å prøve å forklare det på en annen måte som gjør at eleven forstår. Det jo ikke eleven som har et problem da, da det du som lærer som har et problem. Og dette her med å gi eksempler og analogier, det jo sånne ting som kan hjelpe elevene med å forstå. Så jeg tenker at det en veldig fin ting å ha med her. Og så står det videre, du bør veilede elevene på en åpen måte. Ikke gi umiddelbare svar eller løsninger på problemer, men hjelp elevene med å generere sine egne svar ved å stille ledende spørsmål. Og så skal man da spørre hva elevene tenker. Og nå har jo vi snakket litt om dette her i forkant av podcasten, Magnus. For noe av det som slår meg, det at hvis man får et sånt spørsmål, ikke sant, hva vet du om noe? Så det ikke sikkert at det så, kanskje så lett å svare alltid. Her vil det jo liksom være forskjell på kunnskapen til den enkelte elev og skriveferdigheten, og jeg tenker jo at jo yngre elevene blir, jo mindre input vil den gi når den får spørsmålet, hva vet du om tema? Ja, og noe som jeg har testet en god del i den senere tida, som jeg tror kan være en vei å gå på det her, det jo å skrive inn i en sånn type ledetekst at gi alternativer som flervalgsspørsmål og la eleven eller studenten svare med bokstav eller tall foran svaralternativet. For i noen tilfeller så tenker jeg at det kan være en god idé at hvis du ønsker å få ut noe mer, at den genererer noen mulige svar, og så kan man svare bare med en bokstav i stedet for å prøve å formulere kanskje en større tekst. For eksempel hvis man lurer på et konsept, jeg har jo ofte brukt fotosyntese som et eksempel, så kan den begynne å gi noen alternativer. Liksom, hva vil du vite mer om? Det liksom klorofyll? Det sollys? Det liksom CO2? Det selve liksom, prosessen? Eller hvordan man, hva som kommer ut og inn av denne prosessen, for eksempel, som flervalgsvar, i stedet for at man skal være nødt til å skrive det inn selv. Og det synes jeg fungerer veldig godt. Jeg helt enig, men her må vi jo tilpasse i forhold til målgruppen, for jeg har
prøvd denne ledeteksten og sagt jeg ekspert på videobasert undervisning og akademiker, og jeg har skrevet inn da masse om hva jeg vet om videobasert undervisning, og jeg synes den diskusjonen vi fikk og kvaliteten på svaret, den var virkelig god innenfor det tema som jeg kan veldig mye om selv da. Så her tenker jeg at vi må tilpasse i forhold til målgruppen. Ja, og det jo noe som man kan legge inn i en sånn type ledetekst, og at man på det ene at det for disse aldersgruppene lag på en måte flervalgsoppgaver, men man kunne jo også ha skrevet under, også på det med videobasert undervisning, så kunne den jo for eksempel ha spurt, hva ønsker du å snakke mer om? Det sjangre? Det taksonomi? Det hva det for noe liksom som du ønsker å ha, eller du kan skrive inn et eget alternativ, hvis du ønsker det. Det jo en mulighet til å legge inn i en sånn type tekst, tenker jeg da. Men for å gå litt videre her også, så står det da etter at man har bedt eleven forklare hva de tenker, så spør den, hvis eleven strever eller får feil svar, kan du prøve å be dem gjøre en del av oppgaven, eller minne eleven på målet, og gi dem et hint, altså peke de litt rett i retning. Her tenker jeg jo det at kanskje man også skal utvide med å si det at og kanskje gi en forklaring på hvorfor det feil eller hvorfor man det mulig å misforstå noe. Litt sånn som vi jobber med formative tilbakemeldinger, tenker jeg. Og så sier man det at hvis elevene forbedrer seg, så ros og vis spenning. Hvis elevene strever, vær oppmuntrende og gi dem noen ideer å tenke på. Og så det litt sånn, kanskje litt uheldig ordvalg, fordi den oversatt fra engelsk, når du presser studentene for informasjon. Det vel kanskje ikke, det jo ikke noe forhør dette her, sånn tredjegradsforhør. Men, og i hvert fall når du prøver å få ut informasjonen, da, så kan du prøve å avslutte svarene med et spørsmål, sånn at studentene må fortsette å generere ideer. Og når de viser en passende et passende forståelsesnivå, så be dem forklare konseptet med egne ord. Dette den beste måten å vise at du vet noe, eller be om eksempler. Og når en student demonstrerer at de kjenner konseptet, kan du flytte samtalen til en avslutning og fortelle at du her for å hjelpe, hvis de har flere spørsmål. Jeg tror dette spennende, så nå tenkte jeg vi skulle ta en demonstrasjon. Vi har altså tatt denne prompten som du kan ta ut fra informasjonsteksten under podcasten og prøve selv. Men la oss gå gjennom dette. Og dette her jo en podcast som både på lyd og på video, så hvis du ser videoen så vil du se demonstrasjonen på skjermen. Nå skal vi prøve å fortelle og lese opp hva den sier for noe til oss. Så nå har vi limt den inn, Eva, og da får vi tilbakemeldingen. Ja, da, etter å ha limt inn denne ledeteksten, så svarer da ChatGPT med «Hei, jeg din AI-veileder, og jeg her for å hjelpe deg med eventuelle spørsmål eller utfordringer du måtte ha. La oss dykke rett inn i læringen. Hva ønsker du å lære om?» Og da spørsmålet, Magnus, hva ønsker du å lære om i dag? Ja, det jo da gitt et eksempel, så vi kan jo gå noe som du ofte bruker, fotosyntesen da, for eksempel. Skal vi skrive fotosyntese? Ja, da skriver vi bare ordet fotosyntese, og så starter genereringen. Ja, og nå sier da ChatGPT at kjempebra, fotosyntese et veldig spennende og viktig tema. Før vi starter, kan du fortelle meg hvilket læringsnivå du på? Du barneskoleelev, ungdomsskoleelev, videregående skoleelev, en høyskolestudent eller en profesjonell? Hva har du lyst til å være i dag, Magnus? Jeg tenker at vi kan gå på ungdomsskolen i dag, ja. Da skriver jeg, og det her jeg tenker at her kunne, dette kunne jo vært en flervalg, om man bare svarte med en bokstav. Nå må jeg skrive inn ungdomsskole i selve meldingsfeltet tilbake igjen, mens jeg egentlig kunne ha nøyd meg med et tall eller en bokstav. Ja, da sier han det. Da sier han flott, takk for at du delte dette. Den jo veldig høflig. Ungdomsskolen en fin tid for å utforske vitenskapelige konsepter som fotosyntese. Så hva vet du allerede om fotosyntese? Og hva tenker du, Magnus? Hva vet du? Jeg vet jo at dette her har et eller annet med et kretsløp å gjøre. Det har noe med et kretsløp å gjøre i naturen.
Og det noe som heter klorofyll, som viktig i denne prosessen. Og så var det et eller annet med planter og vann og noe sånt nå. Nå skriver Eva inn en versjon av min uvitende ungdomsskolekunnskap om fotosyntesen inn i ledeteksten vår. Og det her du fremhever, Eva, at hvis det unge elever, så kunne det være sånn ABCD-alternativ vi ble presentert for her. Ja da, og jeg har nå bare skrevet inn kretsløp i naturen og noe som heter klorofyll som viktig i prosessen, og noe med planter og vann og noe slikt. Det jeg på en måte har skrevet inn som jeg tenker at det var omtrent det du sa. Og da spør jeg, og da sier ChatGPT tilbake igjen at dette en god start. Du har allerede nevnt noen nøkkelkomponenter i fotosyntese som kretsløp i naturen, klorofyll og planter. Det gir oss et fint utgangspunkt for å bygge videre på din forståelse. Og så stiller den deg et spørsmål, så hvorfor tror du klorofyll viktig i fotosyntesen? Og det her han begynner nå å utforske, hva kan du, eller hva skal vi snakke om, hvor det vi skal tette noen kunnskapshull? Og jeg tenker jo at det en fin ting at den bygger på det du allerede vet, sånn at, og at man får en bekreftelse på det at ja, her du på rett spor. Og jeg tenker jo det at hadde du svart noe helt annet, noe som var feil, så burde det her da komme opp noe med i forhold til å forklare hvorfor dette ikke hører hjemme her i en sånn sak. Men da spørsmålet, Magnus, hvorfor tror du klorofyll viktig i fotosyntesen? Og nå kan du velge hva slags elev du vil være da, om du vil være en elev som bare har hørt begrep og egentlig ikke vet hvorfor du skal vite noe om det, eller om du faktisk har kunnskap om det. Da svarer jeg, jeg har hørt at dette viktig for at vi skal kunne puste, og at det viktig at vi har regnskogen for at vi skal få nok oksygen, sier jeg på svaret her. Ja, da skriver jeg inn, det viktig for å kunne puste, og at vi har regnskogen for å få nok oksygen. Det svarer da denne fiktive elev Magnus i dag. Og da svarer ChatGPT, den jo veldig som støttende og oppmuntrende. Sier, dette god innsikt. Klorofyll viktig fordi det hjelper plantene med å fange sollys, som må brukes i fotosyntese for å lage mat for planten. Som en bivirkning av denne prosessen produserer planten også oksygen, som essensielt for dyr og mennesker. Så ja, regnskogen og andre plantliv spiller en avgjørende rolle i produksjon av oksygen og bidrar til balansen i naturen, sier den. Og jeg tenker jo at her får du en bekreftelse på det du har sagt, til enda litt mer utdypende forklaring, altså satt litt mer i kontekst, og et nytt spørsmål. Kan du tenke deg hva formelen for fotosyntese kunne være, spør den nå. Og da spørs det, har du noen idé om hva formel er? Da svarer jeg, jeg skjønner ikke hva du mener med formel. Ja, da skriver jeg skjønner ikke hva du mener med formel, sier jeg da. Og da svarer ChatGPT, det ingen problem. Med formel mener jeg en måte å vise hva som går inn og hva som kommer ut i fotosynteseprosessen, ofte ved hjelp av kjemiske symboler. Men vi trenger ikke å gå så dypt inn i det akkurat nå. La oss tenke enkelt. Hvilke ingredienser tror du planter trenger for å utføre fotosyntese? Og her får vi litt hint, for her får vi noen ikoner for et blad, for sol og så for vann. Så da skriver jeg, bruker jeg de hintene, og så svarer jeg blad, sol og vann, skriver jeg da, for jeg har fått disse hintene av emojiene på skjermen. Ja, og det synes jeg observant gjort av deg, Magnus, og ikke tenke det at dette bare en dekorasjon i samtalen, men at dette faktisk et litt sånn skjult hint, så her gjelder det å være oppmerksom. Da skriver jeg blad, sol og vann. Og da svarer ChatGPT tilbake, bra tenkt, du absolutt på rett spor. Plantene trenger sollys, vann og bladene deres inneholder klorofyll, som hjelper dem med å fange opp sollyset. I tillegg trenger de også karbondioksid fra luften. Så i en setning, hvordan tror du
alle disse ingrediensene kommer sammen i fotosyntese? Og da blir det vanskelig. Da vil jeg si det sånn at, skal jeg prøve å ta en setning. Solen treffer bladet og omarbeider CO2 til oksygen, prøver jeg meg på. Det en god og enkel måte å se det på, svarer ChatGPT tilbake til deg. Sollys treffer bladet, og i en prosess som involverer klorofyll og vann, blir karbondioksid, CO2, omdannet til oksygen og sukker. Oksygenet går tilbake ut i luften, og sukkeret gir energi til planten. Bra jobbet! Og så kommer den med et spørsmål, så sier den, kan du komme på et eksempel hvor forståelsen av fotosyntese kan være nyttig i hverdagen eller for samfunnet generelt? Nå har vel du egentlig vært litt inne på det, tenker jeg, allerede. Ja, det jo viktig i forhold til at vi mennesker skal få oksygen og puste, svarer jeg på det. Da skriver jeg at det viktig at mennesker får oksygen slik at vi kan puste. Absolutt, svarer ChatGPT. Det helt riktig. Oksygen kritisk for menneskeliv og dyr, og det meste av dette oksygenet kommer fra fotosyntese. Dette understreker viktigheten av å ta vare på miljøet og plantelivet rundt oss. Du har virkelig fått tak i kjernen av hvorfor fotosyntese så viktig. Og så spør den da, føler du at du har en god forståelse av hva fotosyntese nå? Nei, ikke helt, svarer jeg da. Jeg skjønner ikke helt dette med klorofyll. Da skriver jeg inn det. Nei, ikke helt. Jeg skjønner ikke helt dette med klorofyll. Og da svarer ChatGPT tilbake til deg. Det ingen grunn til bekymring. Klorofyll et grønt pigment som finnes i planteceller, spesielt i delene av cellen som kalles kloroplaster. Så her får du jo noen begreper med deg på veien. Det klorofyll som gir plantene deres grønne farge. Men det viktigste at klorofyll hjelper med å fange sollys. Når sollys treffer klorofyll, starter en kjemisk prosess som til slutt fører til produksjon av sukker og oksygen. Du kan tenke på klorofyll som en slags solarcelle for planten. Vet du hva en solarcelle gjør? Det det vi har på taket for å produsere strøm? Ja, og her det jo også litt hint i teksten i form av emojis. Med en sol og så et sånt strømsymbol. Men da sa du at det slike vi har på taket for å produsere strøm, spør jeg da inn. Og da sier den nøyaktig, det akkurat det solceller, eller solarceller som ChatGPT velger å kalle det, på taket, fanger opp sollys og omdanner det til elektrisk energi som kan brukes i huset. På samme måte fanger klorofyll i plantene opp sollys og bruker det i prosessen som skaper sukker og oksygen. Det en fin sammenligning, ikke sant? Føler du at klorofyll blir litt klarere for deg nå? Ja. Ja, skriver jeg bare. Og jeg kan jo si det at når den har stilt et spørsmål, føler du klorofyll litt klarere for deg nå, så har den også gitt blader og en sol som hint bak. Og da sier den, i og med at, at vi sitter på min maskin, så henvender den seg til meg personlig nå. Det kjempebra å høre, Eva, sier den. Du har virkelig jobbet godt med å forstå dette konseptet. Fotosyntese en kompleks, men utrolig viktig prosess. Og klorofyll en sentral del av det hele. Hvis du har flere spørsmål i fremtiden, jeg alltid her for å hjelpe. God jobb. Og dette jo da den avslutningen, at man tenker at nå har du på en måte den kunnskapen som du bør ha. Og da vi på ei veis ende ved denne veiledningssesjonen. Bare en liten digresjon. Eva, du har jo fortalt din chat GPT at du heter Eva, så det derfor den drar inn. Ja, jeg har de innstillingene i min utgave, som jeg jo har fortalt før at jeg betaler for å ha. Og da kan jeg legge inn der en biografi på meg, for eksempel hva den skal kalle meg, hva den skal, hva slags språk den skal være, kan jeg si. Altså, skal det være enkelt, om det skal være på bokmål, om jeg skal ha det akademisk, altså hvordan jeg liker å
og ha den samtalen i gang. Jeg kan også gi noen mer opplysninger om meg selv, for eksempel hva jeg holder på med, hva jeg jobber med, hva jeg opptatt av, for eksempel, for det kan jo være relevant i en del sammenhenger. Og en annen ting som jeg også gjør, som vi snakket om i forrige episode, vet jeg, det er jo at når man lager disse skriptene og knar litt på de, altså disse ledetekstene, så liker jeg å spare på de samtalene, sånn at jeg kan gå inn igjen i den samtalen senere uten å behøve å lime inn den store ledeteksten hver gang jeg skal i gang med noe. Selv om jeg ser også det her at hvis den samtalen blir veldig lang, da begynner den av og til å få litt problem med å holde alt inn i hodet, sånn som jeg tenker det da. Og da starter jeg liksom med blanke ark med en ny samtale, hvor jeg limer inn den ledeteksten på nytt. En annen måte å gjøre dette for med elever, det hvis vi går på til randabergskolen.ai, der vi har jo hatt, hvis du gjør det i praksis også, Eva, vi har jo hatt Odin Nøsen som gjest i podcasten vår tidligere, og randabergskolen.ai, det jo en tjeneste der Odin har gitt muligheter til lærere i Norge til å bruke forskjellige tjenester. Og bare for å fortelle hva Odin har gjort her, da, han har jo da lagt inn på en måte en ledetekst allerede, for eksempel å snakke med Sokrates, og da det lagt inn en ledetekst sånn som vi har presentert til deg i dag som veilederen vår, så eleven slipper å lime inn den ledeteksten og starter egentlig samtalen fra det første spørsmålet som kommer ut av denne chatbotten. Det stemmer. Og derfor så er det litt sånn viktig at skal man ha en god bruk av det, så må man på en måte gi instruksjoner om hva det man forventer. Og det kan være litt vanskelig av og til å få det akkurat sånn som man tenker, i alle fall i første forsøk. Så her må du tenke nøye gjennom hvordan den interaksjonen skal være, og hvordan man skal oppføre seg, hva man skal gjøre med de svarene og så videre. Så man må tenke litt grann over hva hensikten da. Men jeg helt overbevist om at hvis man lærer seg å lage gode ledetekster på denne måten her, selv om de blir mye mer komplekse, så vil nytteverdien også bli veldig tydelig, både for lærere og for elever, og ja, for alle andre i samfunnet også, faktisk. Som en avslutning på denne episoden, så vil vi oppfordre deg nå til å gå inn og kopier den ledeteksten vi har lagd. Gå og lever den inn i ChatGPT eller i Bing. Hvis du bruker Bing, anbefaler vi deg absolutt å bruke kreativ modus, for da det nemlig ChatGPT-4 som ligger bak. Og så prøver du ut den. Jeg tror du vil få en ganske hyggelig, noen blir litt sjokkert av å diskutere tema som du veldig god på, eller som du vil lære mer om. Og så oppfordrer vi deg til å bearbeide den ledeteksten vi har gitt deg nå. For det handler jo alltid om, Eva, om også småjusteringer for å hele tiden prøve å få det litt bedre. Ja da, og det noen ganger kan man bli litt frustrert, fordi at så føler man har fått til noe, så plutselig så skjer det noe helt annet igjen, og så vet man ikke helt hvor man skal starte, men starte med å skrive noe, og så får man prøve å justere litt underveis, og prøve på nytt igjen, og så til slutt så har man en ledetekst som man tenker at vil fungere ganske godt. Og da, som sagt, for min del, jeg beholder de samtaler, sånn at jeg kan på en måte bare fortsette samtalen videre på et senere tidspunkt. Og så må jeg også si at disse språkmodellene i kontinuerlig utvikling, så selv om dette fungerte usedvanlig godt når vi lagde denne episoden, så kan det hende at når du prøver dette, så har språkmodellen forandret seg, og kanskje ikke fungerer optimalt, og da må man gjøre små tuninger av innholdet. Men det jo dette som jeg har snakket om som et nytt yrke, også Magnus, prompt engineer. Det å lage gode ledetekster kommer til å bli en viktig kompetanse i tida fremover, det kan vi være enige om. Så vi håper at det et forbigående yrke, og at dette etter hvert en kompetanse som alle elever og lærere i samfunnet må ha. Med det så sier vi takk for i dag, og vi ses i neste episode.